Ok, vet du, her spawnet jeg veldig mange. Ok, nei, kan ikke. Her, nå ble det lav, Det her går ikke. Jeg må få til å gå mot. Det her går ikke. Nå sikkert døra. 2, 1. Åh, vet du, jeg er så lav. Det her, åh, oh, shit. Jeg har 1,5 dette, og jeg har ikke mat. Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, er tilbake på Zoon. Det er veldig hyggelig å se deg igjen. Det er alltid godt å våkne opp her på Zoon og vite at det er en ny dag, og da er det nye muligheter som vi kan gjøre. I dag så tenker jeg at vi skal ta og jobbe litt videre på farmen her nå, den som er borte her. For dere som ikke har fulgt med på den forrige episoden jeg låta Zoon, så tok jeg også og lagde den Q-farmen som er her, den som er automatisk. Basically at du har to kuer der, eller flere, og så tar du og så breeder dem, og så kommer det små kuer som vokser, og så får du steak, og så får du leather her. Så det funker egentlig ganske bra. Så tar du bare lava her, og så tar du og brenner dyret. Ok, men uansett, jeg tror det skal bli en av de siste episoderne, hvor vi fortsetter, eller gjør noe helt spesielt på den farmen som er borte der. Siden nå føler jeg at vi har brukt ganske lang tid, og vi må begynne å bevege oss videre. Men det er veldig viktig for meg å gjøre meg ferdig, men det er jeg helt på med. Jeg har også vært litt ute og mine, så jeg har fått litt mer diamanter, vært til Blaze Rod Farmen, og en chant, og se at jeg har himmelsk mye Blaze Rods. Det er insane. Skal vi se da, jeg skal ta og lage 3 bøtter til. Jeg føler at vi trenger 3 stykker. Så da har vi 3 nå. Supert. Og så trenger vi en del wheat, som er her. Her er det enchanta, faktisk. Er det? Ta med 2 eller 3 stacks. Ta med 3 stacks. Funker i fjellet. Vi trenger også en del birchwood planks. Fordi at vi skal ta og sette opp litt dekorasjoner og sånn. Vi skal ta og gjøre det. Men vi skal også ta og finne litt clay. For at vi trenger noen flower pots og hele pakket der, så vi kan dekorere det med. Så det blir nesten stilig. Jeg tror det kan bli en ganske interessant episode for deg som i alle fall liker å se at jeg bygger. Jeg vet at det er veldig mange av dere som elsker Build Battle, og da vet jeg at dere sikkert elsker at jeg spiller eller bygger på Zoon da. Men skal vi se nå, det var ett hull her nå som ikke har tatt igjen, og det var her. Herlig. Da er vi ferdig med det. Så da har jeg plassert ut alt siden, alle frøene, så det ser ganske komplett ut her nå. Det ser ganske simpelt, det ser ganske basic ut, og det er ikke altså veldig, veldig interessant i å se på. Så derfor skal jeg ta de her birchwood planksene her nå, jeg skal ta og plassere dem ut her sånn, så det ser ut som det er kassa, basically, som sitter her, eller som står da på åkeren. Så det er egentlig hele poenget med det, å bare få ut noen kassa. Så det ser ut som det er i alle fall en kassa. Sånn her sånn, så er det floor pots, noen item frames. Så det ser ut da, sånn at det er liksom en ekte gård, og du får skikkelig en innlevelsen av at her er det virkelig en gård. Nå har jeg vært litt utskrivet på om jeg skal passe den her, men jeg tror jeg i alle fall... Oi, der død Jottersen, han er på, sant jeg? Good game. Så da får du liksom det følelsen, oi sånn, da får du i hvert fall den følelsen av at du er kommet til et skikkelig gårdsbruk, og det her er jo Nordavinds gårdsbruk, oi der, Jottersen, ikke bann. Ikke gjør det. Ok, men, ja, som sagt, vi må egentlig fortsette når vi har fått tak i litt mer leire, litt mer clay, og det må vi da dra til en dam, en eller annen plass, og finne det. Skulle jeg også ta og enchant av en spade, så kunne jeg fått en veldig god enchant. Jeg kan faktisk vise dere litt rundt om Nether. Jeg har ikke helt dette levelet, men jeg kan vise dere hva jeg har gjort. Det kan jeg ta så absolutt å gjøre. Jeg skal ta med 3 lapis lapsuli. Jeg skal ta og bruke en på den her, sånn, og så lager jeg en ny spade. Jeg tar og gjør det. Og så har jeg også laget en vei, en ganske simpel og enkel vei til å forstå hvor da jeg må gå for å komme til blazebåndene. Så her er basically veien borte Truls, der jeg har kommet før, og her er da akkurat til meg. Går jeg ned her nå, så kommer jeg til, vet du, jeg må ta og gjøre sånn her da. Dette bare plager meg egentlig. Sånn her sånn, oi sånn, det har jeg kanskje gjort litt for fort. Ja, ok, uansett, det går fint. Ta basically gjør sånn her sånn, så, oi sånn. Jeg tar det for fort altså, jeg gjør det, jeg tar det alt for fort. Men der, i alle fall. Sånn, herlig. Og nå kan ikke skje, au. Nå kan ikke skje det i alle fall, at her er i alle fall inngangen til Nordavind. To the North Wind. Enter the North Wind's cave. Ok.
Yes, så det egentlig det. Så jeg laget bare en bru over hit, og så har jeg satt opp noen... Så jeg har satt opp noen flammer her, så jeg vet hvor jeg skal. Det er egentlig ganske enkelt. I hvert fall når jeg har... Eller når jeg vet om det. Bare pass meg litt for lavaen her nå. Så jeg ikke stuper rett inn og dør, for det er ikke så veldig bra. Her er en torchesen som jeg også satt opp for en liten stund siden. Som heter at jeg skal... Eller som sånn symboliserer at jeg skal ned en eller plass her. Her skal jeg ned og tør. Skal vi se om vi finner noen skelettens da. Au, ok, der var du. Du var her, du var rundt hjørnet, du så ventet på meg du, som en annen luring. Ok, jeg er egentlig ikke noe giret på å slåss mot deg akkurat nå, for jeg nå mister jeg liv, og jeg er virkelig ikke giret til å miste liv. Hvis du kommer til meg nå, ja, du gjør det. Så bare slår jeg deg. Jeg vil ikke lyst til å slå ham ned heller, for jeg kan være at jeg får et hodet til. Og da er vi i alle fall et hodet nærmere. Oi. Ok, au, ok, vet du, her spawnet det veldig mange, ok, nei, kan ikke, her, nå ble det lav, det her går ikke, jeg må få til å komme mat, det her går ikke, nå sikkert dør jeg, 2, 1, å, vet du, jeg er så lav, det her, shit, jeg har 1,5 etter, og jeg har ikke mat, ingenting jeg kan spise, shit, altså, det her, nå tror jeg er ganske dypt i det, hvis jeg prøver å gå rundt da, jeg tror ikke det er sant å gå, jeg tror det er sant å møte på en eller annen blaze, på et eller annet tidspunkt her nå. Men i alle fall, borti der skal vi. Jeg skal prøve å lure meg bort dit. Eller jeg skal prøve å bygge meg bort dit. Jeg tror cirka det er her jeg må gå inn. Her er det rett ned. Vi prøver, eller jeg prøver. Forhåpentligvis er det ikke noe lava eller noe sånt som kommer til å ta meg. Åh, det er så... Det må være mat der. Ja, herregud, det må være mat der. Ok. Må bare lure meg rundt her. Må bare forsikre meg om at det ikke er noe et eller annet noe mystisk her. Jeg må bare forsikre meg. Jeg er så litt gira på å dø nå at dere aner ikke. Vi begynner å gå. Vi er tom for liv. Vi er tom for mat. Hvordan kan det her gå? Jo, si det. Det er sikkert så mye spenning også. Men det er i hvert fall veldig spennende for meg. Jesus. Nå ser jeg at frame min går nedover. Det betyr sikkert at det er at jeg traff på. Det gjorde jeg. Jeg traff. Good game. Herlig. Han nutter som døde jo i villenski her. Ok. Så sier jeg bare pynt. Ok. Hva synes jeg at det ikke er noe jeg gir opp? Ja, det tror jeg nok er lurt. Et liv igjen. Åh, shit. Nå må jeg mat. Vær snill, mat. Det må jeg mat her. Et eple. Er det bare et eple her? Nei. Et eple bare. Ikke si at dere er seriøst da. Si at dere har noe med mat her da. De har ikke mer mat her. Mat. Nederblikk. Jeg er ikke greit på nederblikk. Mat. Skal jeg ha. Rotten flesh. Har ikke noe annet valg. Jeg må bare ta det. De har ikke noe annet mat her. Og der nå. Der. En til. Kom igjen da. Treng X-Men din. Så er vi 30. Herlig. Få nok. Unbreaking. Bare unbreaking 3. Nei. Tull med meg. Jeg gikk hele veien hit. Og nesten døva for en unbreaking 3 spade. Nei. Tull da. Det der er ikke noe artig. Det der er superkjedelig. Not funny. Not cool at all. Det der er ikke artig. Nei, men vi må bare bite det sure eplet. Sånn som alle sammen sier. Vi må bare ta oss og gjøre det, og så må vi bare fortsette. Jeg er selvfølgelig egentlig ganske glad for at jeg fikk en Breaking 3, for da blir det mye mer lettere for meg å kombine det med noe annet. Sammenligne den, eller slå sammen med en annen enchant. Etterhvert. Men... På et annet måte, eller på en annet vis, så er jeg også veldig sur for at jeg fikk det. Men, det går fint. Det gjør det. Vi kan bruke den til andre ting. Så vi skal ta og samle litt klei her nå, som jeg skal ta og bruke til potteplanta. For det skal ta og dekorere en kassa mine, som står oppe på farmen, på vetefarmen min. Med, så jeg vet ikke hvor mye klei jeg trenger. Jeg tror ikke jeg trenger så mye heller egentlig. Vi har nesten 2 stacks her nå. Så jeg ser for meg at det egentlig er ganske rett, da. 56. 64-56. Vi skal ta den her, og så tenker vi at det sier oss ferdig. Så bare smelter vi alt sammen i ovnen, og så kjører vi på å dekorere det siste. Det tar vi oss gjør. For jeg 4, det tror jeg faktisk akkurat er nok, for jeg vet at jeg har 2 lær nedi kista her, når jeg har tatt noen kuen her. Jeg er skikkelig gira, så jeg gleder meg virkelig mye til hele sulamitten her er ferdig, til jeg har skikkelig mange kuer, til at den her er skikkelig funksjonell. Så her er det her. Herlig. Det går jo som smurt det her. Det gjør jo faktisk det også.
Skal vi se nå. Sånn, der så skal han... Ja, der da. Nå har det, nå har det falt ned en ku. Det har det, så da bare vent til den blir stor, og så er det egentlig bare å ta den. Men jeg tror jeg skal ta også vent litt annet, for jeg er veldig gira på å... På de kuene som er oppe på... Øverste toppen her, for får jeg til å lage noe svært oppe på toppen her nå. Noen ekstremt mange kuer. Så får jeg ekstremt mange sånn kavla. Nei, kavla, sier jeg. Kavla? Hva er kavla for noe? Kavla er det ingenting, Fredrik. Det er ingenting som heter kavla, tror jeg i alle fall. Jeg mener kalva. Det er det som er mer riktig. Kavla, ærlig talt. Det var bare rart, Fredrik. Du er en liten raring, du også. Ok, herlig. To får vi den siste. Der får vi her. Supert. Så tenker jeg at jeg skal returnere tilbake etterpå. Vi har så masse. Vi har så masse. Fett, altså. Så det er kult. Og så setter jeg opp en pressure plate her. Har også tatt og dekorert den inngangen her litt randet. Ikke så veldig mye, men jeg har tatt og gjort det som jeg skulle gjøre. Så ja, jeg gjør en del ting off cam. Jeg gleder meg virkelig masse, som jeg har sagt kanskje i hver eneste episode jeg har lagt ut på kanalen nå. Jeg gleder meg kjempemasse til denne byen begynner å ta skikkelig form. Den har begynt, den har en noen prosent allerede nå, men den er ikke 100% i drift, kan jeg vel si. Så kjære, se her, vet du. Det tar det her, altså. Det blir bra, altså. Bare se her, det blir bra, altså. Helt tro, ja. Det kan vi ikke bruke. Kanskje lilak, det kan vi ikke bruke. Poppy, kan vi ikke bruke. Og så vet jeg ikke om vi kan bruke allium, kan vi ha. Det kan vi også bruke. Supert. Der. Sett inn noe rose bush. Her. Nei, vet du, tar den her og her. Ja, kan vi ikke gjøre da. Sånn. Poppy kan også sette inn her. Nei, det skal jeg ikke. Jeg skal sette inn... Hva skal jeg sette inn her da? Veldig gira på å sette inn noe... Kanskje en frø. Nei, det skjer ikke bra, ikke? Vent da. Tar en wheat. Vi tar en vete. Sånn. Herlig. Jeg skal også ha en kombinasjon på dem her, for jeg liker ikke at de er bare en farge. Jeg skal også ha en del andre farger på det. Nå selvfølgelig satte jeg dem her ute. Der, vet du. Supert. Så må jeg også ha en boks oppå her. Det tror jeg har passet ganske fint. Hvis jeg tar den sånn her, sånn kanskje. Det gjør seg her. Sånn. Gjør jeg der. Siden autoframe der, og der. Floorpot oppå toppen her sånn, og en der. Dette tar form altså, dette tar form. Jeg er super fornøyd. Jeg skulle gjerne hatt en, liksom, en annen blomst. En sapling eller noe sånt. Sånn, der vet du. Perfekt. Det skjer jo så bra ut når du har fått formen på det. Rosebusk der. Ta en autoframe der med også en rosebusk. Kan du ta det der da, sånn supert. Det gjør jeg ikke, jeg skal ta faktisk en vete opp inn her. Der. Så det her blir bra altså. Det her blir bra. Der. Ikke den her. Birch. Har greien altså, vi har greien. Herlig. Jeg digger når det er sånn her altså. Sånn, og så tenker jeg vi tar og plasserer den siste oppi her. Og den blir en hel, et hel kasse, liksom. Med en floorpot på toppen der. Og en sapling. Som jeg forandrer farge på etter hvert. Og så, ja. Jeg er ganske fornøyd, da. Jeg er veldig fornøyd. Det ser kjempebra ut. Skulle jeg kanskje ha... Det blir litt sånn... Jeg blokker litt den utsikten, egentlig. Men jeg kunne ha den toer her. Hvor jeg hadde en floorpot på toppen. Med... En fin dandelion. Sånn. Supert. Så blir det også å ta noen fugleskremsel etter hvert. Det kjente å se ganske bra ut. Det har jeg full trua på. Dekker litt annet med noen iframes når jeg har fått tak i det. Når jeg har blitt så rik. Men ellers synes jeg det ser ganske bra ut. Jeg er veldig imponert over den farmen her egentlig. Jeg har vært veldig, veldig fornøyd med den. Så da. Så tar jeg litt overview her, som jeg alltid gjør. Så må jeg si tusen takk for å se på episoden her. Ta gjerne også og klikke igjen en tommel opp, gjerne også kommenter, gjerne også abonner. Det har vært kjempehyggelig om du kunne gjort det. Gjerne til å fortelle vennene dine om den survival-scenen her, altså zoen. Det kan ta også fortelle dem om kanalen min, hvis du likte det. Hvis du likte det du så, eller kanalen min, generelt. Men likte du ikke, så ta gjerne også til å fortelle til meg i kommentarfeltet, for jeg er åpen for kritikk. Det er alltid jeg ønsker å forbedre videoene mine hele tiden til dere som ser på videoene mine. Så får du ta oss og følge meg på Facebook,
Twitter, Instagram og Snapchat. Linka finner du på finner i beskrivelsen, så får du ha en riktig god dag. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok, snakkes kompis. Ha det bra.